det du blir påvirket til å tro da, som ser av en sånn reportasje, at integrering i Norge går bra. For det ligger litt mellom linjene, de kommuniserer det mellom linjene, at integrering i Norge går bra, og ikke minst at disse damene på vei ut i arbeidslivet. Og hvis du ser på hva som egentlig realitetene, altså hvem det som havner på, eller får dette tilbudet om å være med å sy sammen med hva det heter for noe? Et eller annet mamas. Altså, det personer som står veldig langt utenfor arbeidslivet. Altså, det er ikke slik at noen går derfra til å faktisk gå ut i arbeidslivet. Det ikke egentlig et trappetrinn eller trinn inn i arbeidslivet. Det sånn rent samfunnsøkonomisk, samfunnsnytten i dette her, kan man nok dessverre si at det negativ, fordi det koster penger å ha disse som lederopplegg engasjert, og for det koster på en måte, i tillegg til at alle de som der, ikke har lønn for å være der, men de får jo da bare gode fra NAV, så det ikke noe, det ikke sånn at det ikke et steg inn i arbeidslivet. Som NAV har jo gode tiltak og gode løsninger, gode modeller for å få mennesker ut i jobb. Og da handler det ofte om at man tar en person som har noen utfordringer med å komme i tilknytning til arbeidslivet, går til en mulig arbeidsgiver som den kandidaten kan passe for, skreddersyr et opplegg hvor arbeidsgiver får tilskudd til å dekke lønnen til vedkommende i en overgangsfase, mens de på en måte prøver ut kandidaten. Og så fører det i gode tilfeller til at det fører til en fast ansettelse, og du får folk ut fra å være en på ytelser, og til at de får jobb. Men dette er jo ikke det. Dette er på en måte bare, det er bare deal, egentlig, og så blir det fremstilt av Dagsrevyen, og av NRK, som om det et flott integreringstiltak, og du blir sittende med en sånn positiv, optimistisk følelse at vi på vei mot noe, på et område hvor det ikke egentlig går så bra, og så det faktisk ikke det som realiteten. Men hva tenker du, det redaksjonslinja da, eller det journalisten, eller det mangelen av, skal vi si, noen journalister med liksom konservativ slagside i Norge, eller i NRK? Dette jo mye dypere. Det så omfattende, for at hvordan det, altså hva hele teorien rundt moderne journalistikk, jo at du skal formidle historier gjennom individer, altså spesielt på TV, så det umulig å på en måte lage en nyhetssak uten at du har et menneske som illustrerer en graf. Du skal alltid snakke med en sånn, en eksempelperson, på, som noe angår. Så hele den der oppskriften for hvordan du gjør saksformidling for at det liksom skal skape et inntrykk på folk og sånne ting, veldig knyttet opp til det, at du skal knytte det opp mot individer, mens dette viktige makrobudskapet som sannsynligvis veldig mange mennesker ikke har fått med seg, nemlig at integrering går veldig dårlig, det blir ikke kommunisert. Altså, integrering, flyktninger koster i snitt over 20 millioner kroner per person i første generasjon. Integrering går ikke bra. Men hvor det, integrering går ikke bra, hva det du baserer akkurat det på? Ja, det jo da, for det første, altså, det jo da det vi snakker om som hovedsakelig jo flyktninger og asylinnvandrere. Og der har vi da disse tallene, jeg tror vi snakket om det forrige gang, så folk kan heller spole tilbake eller klikke på YouTube eller noe og finne den våre samtalen vår. Men essensen i det at livsløpskostnadene ved at vi tar imot en flyktning til Norge minst 20 millioner kroner per person. Og det tallet jo så absurd. Og det da for et typisk integreringsløp, hvor da selvfølgelig finnes enkle individer som klarer seg bedre, men hvor det også finnes folk som klarer seg atskillig dårligere, og noen som trenger døgnpleie og i det hele tatt alt mulig rart. Så i sum så blir det et veldig, veldig stort beløp for norsk samfunn. Men hva vet vi om å få innvandrere ut i arbeidslivet og den type ting da? Er det noe bedring der? Er det noe nytt der? Eller er det noe det samme som vi snakket om sist? Det er stort sett det samme. Altså innvandrere som kommer, altså flyktninger og asylinnvandrere har stadig økt tilknytning til arbeidslivet de første 7 årene etter ankomst, og så går det nedover igjen.
hvor folk går ut på sykelønn, trygder og så videre, i stedet for å stå i jobb. Og dette beløpet som, altså 20 millioner, det tar jo da tar opp i seg det. Og vi har jo prøvd alt, altså det er ikke sånn at verktøykassen er knapt åpnet på gløtt for, i jakten etter hvordan vi skal få mennesker i jobb. Vi har prøvd det aller meste i Norge, og vi har prøvd det aller meste i en rekke andre vestlige land som har hatt disse samme utfordringene, og ingen har funnet svaret på hvordan dette her skal løses. Og da mener jeg ikke at noen skal komme seg i jobb, og at du skal få en og annen jobb, men at det som fra vårt perspektiv, fra samfunnsperspektivet, så er egentlig målet litt hårete. Det er det at vi må faktisk lykkes med å få mennesker som kommer til Norge opp på samme gjennomsnittlig bidragsevne som det alle andre i samfunnet vårt har. Mm. Da er dette bærekraftig. Det er først da det er bærekraftig. Hvis du på en måte lykkes med å bli dobbelt så verdiskapende, eller liksom produsere dobbelt så mye kunnskap som det du gjorde fra der, utgangspunktet ditt, så er det kjempebra for den som får det løftet. Men hvis det ikke er at du kommer opp på et gjennomsnittlig norsk nivå, så er fortsatt samfunnet vårt belastet med en byrde. Mm. Og det vi ser er jo at disse beregningene som jeg snakket om, jeg sier 20 millioner, det tar jo da hensyn til første generasjon, og kostnadene fortsetter jo i andre generasjon, gjennom at vi ser også der at tilknytningen til arbeidslivet er dårligere hos de med to foreldre som har innvandrerbakgrunn. Det er litt sånn, det er sprikende, det er de som gjør det best, gjør det veldig bra, og de som gjør det dårlig, og snittet, og det er alltid snittet som på en måte vi bør være opptatt av sånn fra et makroperspektiv, snittet er dessverre at det fortsatt er stort avvik mellom bidragsevnen til andre generasjons innvandrere som til første generasjon, så den reelle makrokostnaden for samfunnet er stor da, på lang sikt, mye større sannsynligvis enn det de 20 millionene tilsier. Og så snakker vi da om ikke-europeisk innvandring, ikke sant? Ja, da snakker vi om flyktning- og asylinnvandrere, som det tallet er forbundet med, og det er jo da gjerne fra Midtøsten og Afrika. Du hadde jo en rimelig hårete Facebook-post her om dagen. Ok. Som jeg bare tok litt en copy-paste på der. Jeg må jo si det er hårete når du faktisk kommer med selve løsningen på migrasjon, asyl- og flyktningsproblematikk. Ja. En slags manual. Ja, ja. I hvert fall en kladd på en manual. Ja, ja, og det går jo igjen tilbake til dette her med at hva er det vi trenger for samfunnet vårt sin del, så trenger vi bærekraft, eller vi trenger på en måte ikke en forverring av de problemene som vi allerede har. Og så er det også sånn at for de som har de som er i bevegelse, da, enten det er på grunn av at de ønsker et bedre liv, sånn økonomisk sett, eller om det er fordi de flykter fra krig og sult og katastrofer, eller om de er politisk forfulgt, de er det veldig mange av. Flyktninger er det vel 70-80 millioner av i verden i dag, og spesielt, det er et stort antall, og så har du på toppen av det alle de som bare rett og slett ønsker seg bedre økonomiske muligheter, og i den skissen min til forslag til løsning, så prøver jeg vel først å si at de som bare ønsker seg et bedre liv, de er det så mange av, for det første, og det er heller ikke noen presidens eller noe spesielt politisk flertall eller stemning i Norge eller andre steder for at det skal være fritt frem å etablere seg i landet vårt og gi seg selv den økonomiske fremgangen basert på å leve på velferdsordninger i et vestlig land. Det er det ikke. Det er ikke det vi på en måte har hatt kan si de liberale asyl- og innvandringsordningene våre for. Men så har du dette med flyktninger, og så har du dette med de som trenger politisk asyl. Og for flyktningene sin del, som er så mange som det, og det er det som vi stadig ikke tar opp så i den sammenhengen, når man snakker om kvoteflyktninger og sånne ting, det er 70-80 millioner flyktninger, det løser du ikke med 1000 kvoteflyktninger, eller 5000 kvoteflyktninger, eller 100.000 kvoteflyktninger, eller 1 million kvoteflyktninger. Det tallet er rett og slett for stort til at det kan
ta det inn til Norge, og selv 1000 kvoteflyktninger jo da 20 milliarder i henhold til det regnestykket i kostnader for i første generasjon. Så du tenker det blir symbolpolitikk å liksom ta inn de størrelseordene der? Selv om vi går for et symboltall da, som man sikkert nå legger opp til i den Hurdalsplattformen, og som for så vidt også var politikk i forrige regjeringen, så blir det fort så mange det blir mye fortere et helt uoverkommelig beløp enn det blir noe mer enn et symbolsk antall mennesker som du kan ta imot. Mm. Det er det grunnleggende problemet. Og så har vi da i tillegg at vi sliter voldsomt med filtreringen mellom hvem som egentlig er flyktning og hvem som bare ønsker seg et litt bedre liv. Og tanken min er jo da at ved å og det er ikke bare min tanke, men det er jo, og det går litt den veien, altså det er sånn, jeg tror egentlig at de europeiske landene snakker sammen om å prøve å få til dette nå, men det går litt grann sakte, og det er fortsatt litt nøling, men at vi i større grad er nødt til å demme opp for dette her mest mulig lokalt, fordi det er så utrolig mye rimeligere å gjøre det, altså du tar flyktninger som bare dukker opp på grensen, og heller transporterer de ut og til en, et oppholds eller en leir i nærområdet, og hvor da dette både da faktisk er et reelt tilbud for mennesker på flukt, i den forstand at du får tak over hodet, du får mat, du får grunnleggende helsetjenester, du får grunnleggende sikkerhet og skolegang, som jo sånne leirer har i dag. Men det ikke er en vei inn mot våre velstandsordninger, og hvor det heller ikke bygger opp en sånn tilknytning til Norge. Da. For det er jo det som skjer når flyktningene har bodd her en stund, så føler vi at nå har de jo egentlig bodd her så lenge at nå er de liksom blitt sånn halvnorske, og så blir det veldig dissonans i forhold til hvordan vi tenker på det. Sånn, ja, han snakker jo norsk, men hadde jo ikke egentlig asylgrunn når det kommer til stykket. Burde ikke de reise hjem, eller skal de forbli? Er det kjipt å sende folk ut? Mm. Det er mye bedre å på en måte gi folk det tilbudet som er det vi egentlig har råd til på lang sikt. Hvis vi er ærlige om det økonomiske, så er det bedre å gi det i nærområdene, og det gir da muligheten til å hjelpe utrolig mange flere. Da. Altså, da har verdenssamfunnet råd til å gi et tilbud til alle de 78 millioner menneskene som er på flukt. Det er faktisk mulig å bruke penger på det, hvis man kutter helt ut ideen om at folk skal komme snikende inn i flere hundre eller tusentals til landet våre. Og det fine er jo da at de som, hvis du også gir den behandlingen, da, frakter folk tilbake til en leir i nærområdene, selv om de bare kom hit med en sånn økonomisk migrasjonsambisjon, så vil det på en måte være avskrekkende. For hvis du hadde en leilighet og en sånn halvårig jobb i Tyrkia og bodde der trygt, men kunne påberope deg å være fra Syria eller Irak eller noe sånt, og så reiser du til Norge for å søke lykken, og så blir du sendt tilbake igjen til en leir i Jordan eller et eller annet sånt nå, da er jo kost-nytten negativ. Og det er noe vi trenger som politisk verktøy for å få denne sterke både pull-faktorene knyttet til innvandrings- og migrasjonsspørsmål, og push-faktorene til å demmes opp for. Så det må på en måte, man må klare å lage en politikk hvor det er mindre lønnsomt for folk å prøve seg enn det er lønnsomt. Og det beste da er å si nei til egentlig alle. Og la det være kanskje en liten åpning for at man kan gi noen asyl, men at det er noe helt ekstraordinært, altså sånn at det blir en 5-10 personer i året, at det er en Julian Assange eller en eller annen fremtredende dissident som du ser støtter verdier som vi er ønsker å ta vare på, som får den spesielle muligheten til å bli for vern her i Norge. Og det er også noe av det som er grunnleggende absurd med hele denne asylordningen, er jo det at vi
vi snakker om at det skal jo da, det er jo, det har alltid vært ideen at det gir et ekstraordinær beskyttelse, det gir en beskyttelse for forfølgelse, fra spesielt myndighetsforfølgelse, sånn at du er prioritert for fullt av myndighetene i hjemlandet ditt, derfor trenger du å bo i et helt annet regime, hvor du ikke myndighetene kan nå fram til deg med sine tentakler. Men nå har vi jo allerede i Norge betydelige diaspora-grupper fra omtrent alle konfliktsoner i hele verden, altså sånn, i hvert fall noen tusen fra mange problemland, og skulle ikke forundre meg om det finnes fem eller noe sånt nå i hver gruppe som er i stand til å bli korrupert av politiske makthavere i hjemlandet til å gå og forsøke å skade noen her i Norge, ramme noen, altså sånn type William Nygaard-attentat, et eller annet sånt noe. Så den graden av trygghet som vi kan tilby i Norge nå, til asylsøkere er jo faktisk dårligere enn den har vært, fordi vi har vært så liberale og bygget opp så store diaspora-grupper med mennesker som vi ikke har god nok kunnskap om hva identiteten deres er, eller hva de egentlig står for, og grunnen til at de kom hit. Så jeg tror jo at systemet er moden for å legge sånn. Det er mitt syn. Ja, det er en fin avslutning på Facebook-posten her også, der du skriver sånn, der har du det. Løsningen på alt sammen, migrasjon, asyl- og flyktningeproblematikken. Jeg tror, altså enten så klarer man å bevege politikken den veien, og da på en demokratisk måte, hvor man blir enig, man får det opp i samtalen, og at det oppstår en slags form for tverrpolitisk forståelse av at dette her er nødvendig for å styre unna ganske alvorlige konfliktlinjer som vi ser allerede er i ferd med å ta form i samfunnet vårt, og som bare vil forsterkes av en vedvarende tilstrømning av mennesker, hvor uroligheten over kulturell uro, økonomisk uro, altså alle disse tingene, stiger i den eksisterende befolkningen, i tillegg til at du får de sterke etniske politiske grupperingene som kan danne seg som motsats til dette her. Da. Så enten så får vi det, eller så går det gærent, er jeg redd for. Mm. Og det håper jeg at vi kan unngå. Det er jo derfor jeg er litt engasjert i dette her. Jeg vil jo ha... Jeg er superstreng og tilhenger av veldig, veldig restriktiv politikk, men målet er at vi skal klare å leve sammen, og at det i minst mulig grad skal... føre til at liksom, å kaste folk ut og gjøre ting som i retrospekt da, fremstår veldig inhumant, fordi nå har du bodd der så lenge, og da blir det jo ille å si at noen ikke lenger kan bo her, fordi det fungerer. Oh, sorry, Mac, det fungerer liksom ikke. Jeg tror det kommer til å bli fryktelig vanskelig. Da. Og i noen land, sånn som Sverige, Så er det jo nesten vanskelig å se for seg løsninger som ikke på en eller annen måte går den veien. Da. Bare rett og slett fordi problemene er blitt så vanvittig store som det de er. Og jeg er utrolig pessimistisk med tanke på om de vil lykkes med det. Det tror jeg blir skikkelig vanskelig.